Vindernes Bergen svømmetur går dette her altså på 31-61. Jo, en glimrende etapp i går på 4x100 fristafetten, Markus Vindernes. Og har jo vært et stort brødsvømmingstalent i mange år. Det er nummer 2 tok sølvet på den øvelsen siste år, det kunne slått av Sverre Næss. Han kom i mål på 2.14.97. Her åpner han rolig på Grennhagen Lørenskog-Herlingen på andre plassen. Kontrollerer dette. Bra, Markus Vindernes, Bergens svømmeklubb. Klar på meg på beste tid på øvelse med 2.14.97. Sølvvinner siste år. Fornærmest følger Håkon Brennhagen vinner dette hit på 2.21.02. Håkon Brennhagen Lørenskog-Herlingen 2.22.05.